Rapping og hiphop det har lenge vært forbindet med et manndomsyrke. Men så kom en norsk blond jente til USA og bestemte seg for å snu det hele på hodet. Norske Malene, hun har låter som spilles over hele USA. Hun har vunnet underground-konkurranser i rapping, og i dag så er vi med henne på en fotoshoot til hennes nyeste singel. Til å begynne med, hva var det som fikk deg til å flytte fra Norge og starte opp en karriere i USA? Godt spørsmål. Strippebule. All the way, make it rain. No, I'm kidding. Nei, det er vel... jeg reiste jorda rundt. Og det åpna så mange dører i hodet til muligheter der ute. Så når jeg reiste gjennom LA, så bare falt jeg pladask for byen. Og så visste jeg at jeg ville begynne med musikk og jobbe med musikk. Og det var liksom perfekt å begynne å flytte til. Hva er det største du har opplevd hittils etter du kom til USA? Det må jo egentlig være det å vinne Best Female Rapper på en undergrunnskonkurranse som var national, som de tok uttakelser fra alle forskjellige stater, West Coast, Midwest, East Coast. Og finalen var da i desember, for det pågikk gjennom hele året, og finalen var i desember, og det var veldig kult. Så det var jo... Det var ikke mange blonde folk i det rommet, for å si sånn. Det er jævlig kult å bli respektert av folk som jeg ser opp til, da. Som jeg synes er dritfete og kule og digger det de gjør. Og da få den respekten tilbake er jævlig kult. Hvordan reagerer, fordi rappmiljøet spesielt, det er jo ganske dominert av menn. Det har i hvert fall vært i en lang periode. Hvordan reagerer de på deg når det kommer en ung, søt, blond, norsk jente? Å ta med seg førsteprisen som beste kvinnelige rapper, og hva sier de? De sier litt mye rart. This fucking bitch! She ain't no bitch! She's not no woman! She got balls! No, I tell you she's a lesbian, because she got balls and she's fucking gay dudes! Jeg mener, du hører det rareste, det er litt morsomt, men... Altså, det har jo ikke noe å si så lenge hvordan du ser ut, så lenge du greier å levere. Mm. Og når du leverer, så får du... De digger det. Mm. Fordi at man er jo jente i en mannverden. Mm. Det er akkurat som en mann går inn og skal være nurse, liksom. Du er liksom minority. Det vanskeligste for meg da, som kvinne i den bransjen her, hvis du går inn og jobber med produsenter, eller dealer med labelfolk, eller ditt og datt, det er liksom den... Du må lære å sette opp en sånn strek, og for at de skal skjønne på en måte at her er grensa, du tråkker ikke over den, og du er profesjonell med meg. Jeg burde ikke gå for mye inn på det. Men, altså, men igjen, altså, du har noen som er sånn, og så har du noen som ikke er sånn. Og det er liksom det å finne de som er seriøse, og som appreciate you for your talent, og jobbe med de rette folka, liksom. Så til alle jentene der ute som driver med det der, at ikke don't settle for shit. Altså, finn de rette folka, ikke komprimer noen ting som helst i forhold til din kropp eller sjel eller hjerne eller noen ting, liksom. For det er ikke verdt det. Mm. Og det er mange som spør meg, herregud Malene, hvorfor kommer du ikke til Norge? Men altså, jeg trives her da. Mm. Jeg liker sola. så for meg så er det liksom, det er viktig å være lykkelig. Mm. Og søke lykken, liksom. Og det er det det stort sett går på. Mm. Jeg hadde fra det første albumet mitt, så hadde jeg en låt som gikk i rotation på college radio. Mm. Og det var liksom litt funny å se liksom meg under Snoop Dogg og juhu! Hvordan reagerer de hjemme på karrieren din her, og det valget du har tatt om å flytte hit og bli rap girl? Wow. Til å begynne med, så bare det var sånn, koko! Er du gæren, eller? Ja, jeg er gæren. men selvfølgelig, familien ville jo ikke at jeg skulle flytte hit, og de vet jo det, de ville jo selvfølgelig at jeg skulle flytte hjem igjen. Men i begynnelsen så tror jeg folk var liksom sånn, ja, la gå, la screw up, la prøve, og så kommer jeg hjem igjen, liksom, ikke sant? Men sånn etter hvert så bare, siste vennene, og så bare, respekt også, respekt. Så. Kan du beatbox også? Nei. Eller jeg kan sikkert hvis jeg prøver litt, men jeg, liksom, det er ikke det jeg liksom går ut og, nei.
Så det ikke sånn at du kunne gått opp på gata og sånn freestyle rap og hiphop? Beatboxing forskjellig enn å rappe. Mm. Jeg har en kompis som jævlig flink. Så når jeg ser liksom på han, så det bare sånn, nei, jeg dårlig. Han helt rå. Så ja, nei, jeg sier at jeg ikke kan beatboxe. Men du ganske god på det. Kan du rappe litt nå? Nå? Ja. Hadde noen bedt deg om å gjøre det på gata, hadde du liksom kunne bare gått opp og... Ja, ja. Sure. Ja, ja. Det jo det jeg det, gjør. Det driver med. Kan vi få høre? I come home when I'm loving like hit by lightning, home when I'm fighting right in your face. I come home when I'm standing, always advancing, home when I'm living it, just my trait. I come home when I'm dancing, drum beat assassin, home when I smash and kill on stage. I come home when I'm rapping, ear drum attacking, home when I'm rocking, riding the bass. But there's one thing that you do that makes me let lose control. Oh my god, I go so freaking, oh my god, I go so freaking crazy, I don't know what's up and I don't know what to do, I'm just a freaking out my mind. When you walk through the door, I'm a yeah, you got yours, cause you make me rap. What the hell, I don't know, I do not want more. Det helt amazing. Det ikke rart at du vinner konkurranser. Ja, ok, jeg kommer. I'm out.